Det er jo Trollheimen i miniatyr, dette. Og så er det ikke så veldig mye besøkt, for du må ha båt for å komme inn, både fra den ene og den andre siden. Så det er veldig lite folk som går. Men vi er i hvert fall troll, så det blir bra. Nå begynner vi på stigningen her. Jeg synes ikke det finnes en dårlig vær. Det gir vel en litt annen opplevelse. Når du har en hytte i bakgrunnen, så er jo innmarsjen er jo bare koselig. I dag våkner vi da til et nydelig vær. Litt sånn trollsk med litt sånn tåkedotter rundt omkring. Og vi er på tur opp på en fjelltopp vi ikke har vært på før. Og det er kjempespennende. Det liker vi. Så opp skal det der med den lille flekken, snøflekken. Og så skal vi opp til høyre. Opp på den toppen som vi så vidt skimter inn i tåkeheimen. Trond sier det er ikke luftig, men det er bratt. Så vi må være forsiktige. Nei, vi skal opp på 975, og det ser jo litt som, det er litt snø på toppene, og så er det litt tåke. Så det kan jo, vi får se det litt annet, om vi går helt opp. Her er det safety først ut. Jeg håper jo at vi får litt utsikt da, det hadde jo vært fint. Jeg gleder meg bare så til å komme opp på denne toppen, altså blåskabbeltinn, aldri vært her før. Så dette blir konge. Hva skal skje nå? Er det lurer oss på? Nei, nå har vi to forvirrede turledere som løper rundt her og prøver å finne vei. Så nå skal vi antagelig gå ut til venstre, og så nå er Jan på vei ut der, og skal se om vi kan gå rundt der. Da er vi på toppen, folkens. 975 meter ifølge GPS-en. Ja, men da ønsker vi gratulerer med dagen til DNT, og så begynner vi feiringen. Det er så høyt trykk her oppe, vet du. Kom igjen nå, Nils. Ja, jobber med sånn. 150 år er ikke så ille. Ja, det er...